Misjonens lokale nyheter. Vi begynner med en heidundrende dramatisk sak fra Drammens Tidende, og denne går egentlig til alle som bor, skal vi si, Nordland, Troms og Finnmark da. De blir glad for denne. Drammens Tidende melder: i løpet av natten kom det flere centimeter med snø. What? I Drammen og distriktet rundt. Det skapte utfordringer for flere i morgentimene, også for bybussene. Flere centimeter? I Norge! Snø? Flere centimeter! Det er jo, det er ikke rart ingenting virker. Nei, det er ikke rart ikke. Nei. Det er kanskje ikke så rart at folk ikke heller er med i velforeninger, som vi vet er veldig viktig. Ja. Vi har fått oversendt en innkallelse. Velforening og borettslag, det føler jeg går veldig hånd i hånd. Vi håper så mange som mulig vil delta på årsmøtet, da dette er det viktigste organet i velforeningen. På grunn av korona må det bli digitalt møte. Dette går over 8 dager og avsluttes 25. februar. Du kødder. Da må vi ha telefonnummeret til de som ønsker å delta. 8 dager? 8 dager velforeningsmøte. Hvilken velforening var det du snakket om her? Det har jeg ikke gått inn og sett igjen. Hun ville, som sette, ville forbli anonym. Det skjønner jeg. Sitte 8 dager på Teams. Da er du ferdig med middag. Da går jeg i møte. Hver kveld i 2 uker skal jeg gjøre det. Det blir ikke noe. Her skal det tas opp. Vi skal til en liten overskrift i Firda-posten, som jeg synes var veldig fin. Prøvde å se meg opp på resten av artiklen også. Har gjort det. Var ikke så mye å hente der, men overskriften Tamika 22 og Ole Morten 24 huksar ikke at de har gått i same barnehage. Nå er de kjærester. For en varm og fin historie. Ja. Og den handler egentlig bare om at de ble sammen i sommer, altså da koronaen var på sitt laveste, og det å gå inn i kohort nyforelska, det tror jeg er en jævla god idé. Ja, ja, men det innbyr jeg meg rett og slett. Ring presten. Da er ikke noe problem med kohort, men ja, ring presten. Men så er det eget oppslag nede i artiklen om at de har gått i samme barnehage, men de husker ingen av de. Nei. Flott. Da har vi det. Flott. Vi skal til Lågendalsposten. Ja. Som kan er nesten litt som mannespesial i dag. Dette er også veldig mannete, det vi skal til nå. Ja. Nemlig saken Anne Berit og Birger Dalen, en livslang kjærlighetshistorie og en jekkestropp. Og en jekkestropp? Ja, og en jekkestropp. Ja, denne vil jeg høre litt mer om, eller vil jeg det? Det høres litt skitten ut. Jo da. Birger og Anne Berit Dalen møttes for første gang våren 1959. Og så bla, bla, bla. Det kan bli langt. Vi må fortelle om jekkestroppen. Jekkestroppen? Ja, jekkestroppen, sier Anne Berit. Ja. Det er få ting som irriterer Birger, men noe som gjør han ordentlig oppgitt og frustrert er hotellsenger. Hver gang vi er på hotell, må Birger ommøblere hotellrommet. Hvorfor er det alltid 2 enkeltsenger når man bestiller dobbeltrom? Det har irritert Birger så mye at han kom på ideen å ta med jekkestropp når vi skal bo på hotell. Rett og slett for å feste sengene sammen, slik at vi kan sove i samme seng, og at de da ikke glir fra hverandre. En gang var vi litt stille. Jeg bare lyst til å påpeke, redd an meg her. Selve sovinga gjør vel ikke at de glir fra hverandre. Det er vel mer hem-hem-hem-hem som gjør det, er det ikke det? Ifølge Birger, den senga, den skal stå sammen med den andre. Hvis du sover så urolig at senga flytter seg en halv meter, vet du hva, da har du et annet problem. Ja da, ja. Men det er ikke ferdig. Nei. En gang var vi litt stresset og dro fra hotellrommet uten å sjekke at vi hadde fått med oss alt. Da vi hadde kjørt et stykke, kom vi på at vi hadde glemt igjen jekkestroppen og måtte snu. Det var ganske komisk og måtte si til resepsjonen at vi hadde glemt igjen noe. Vi sa jo ikke hva det var vi hadde glemt igjen, men vi lo godt og håpet at ingen andre hadde rukket å få hotellrommet, eller at vaskedamen hadde begynt å vaske. Det ser jo litt rart ut at sengen er stropp. Fast, men det er høyst nødvendig. Vi sover mye bedre når vi kan sove sammen, ler de to. Ja, men så sett de inn til hverandre. Men jeg synes det er artig at de synes det var litt flaut. Men så går de ut i avisen med det. Ja, det var ikke så flaut. Nei, det har gått over det flauheten da i så fall. Så det skal si, det er den drøyeste historien de har med en jekkestropp. Det er også en mann som løser problemet. Dette lar seg fikse med en stropp.
Absolutt, vi skal avslutte med en bitteliten sak fra Trøndelag. Det blitt, altså språklig sett så har det endret seg hva som står i avisen og hvordan det skrives. Før så ville man kalt for eksempel bæsj for ekskrementer og så videre. Det det slutt på. Dømt for driting i postkasse. Det liksom, det ikke noe forsøk på å pakke det inn. En mann i 20-årene fra Stjørdal dømt til 120 dager i fengsel for vold, oppbevaring av narkotika og for å drite i en postkasse, melder Stjørdals nytt. Mannen erkjenner ikke straffskyld for volden, men erkjenner kjente straffeskyld for narkotika og driting. Det jo reine ordet for pengene. Litt det konseptet med å drite i postkassa også, jo, hvis den litt høyt festet, som det ofte det litt av et prosjekt, hvis du knarkoman i tillegg, å balansere seg opp der for å klare å få tredd skinka ned mot og henvendt den rett ned i kassa. Ja, det jo imponerende. Det antagelig et kunststykke. Skulle vært med på nysirkus, de greiene der. Og dritt i rett på et avispapir og permadoppi. Eventuelt, men det står ingen om. Derfor så velger vi min versjon. Greit, det var de lokale nyhetene.